Velkommen tilbake til en ny episode her på Sweetcraft. Dette er en timelapse-episode av at jeg bygger huset mitt, så da bruker jeg anledningen til å fortelle litt om hvorfor det kommer så lite video på kanalen min for tida. Som noen av dere, sikkert de fleste, har fått med dere, så har jeg blitt bareier i laget han Leo, ektemannen min, og Andrea. Så jeg har jobb 6 dager i uka, og er veldig, veldig, veldig sliten. De to siste ukene så har jeg vært på dataen 2 timer, tilsammen, og det er de 2 timene jeg brukte på å bygge det huset her, så dere ser det i denne videoen. Det bygde jeg for sånn typ en uke siden eller noe sånt. Så på grunn av det da, så er jeg veldig lite på dataen, sånn som jeg sa. Jeg er veldig sliten, jeg sitter på sofaen og ser på TV-en, jeg er hjemme og passer hund til Andrea når hun er på jobb og sånn. Og når det kommer til videoen av at jeg har farget håret, jeg har gjort det. Håret mitt er lilla, det har vært lilla ganske lenge nå, men jeg har mistet kabelen for å få videofiler fra kameraet mitt og over til PC-en. Så når jeg får tida og energi, så skal jeg gå og kjøpe en ny som kabel, så kommer videoen så fort jeg får mulighet til det. Men da vet dere i hvert fall hvorfor det har vært lite video på kanalen, og hvorfor det mest sannsynlig ikke blir så veldig mye fremover. Jeg skal gjøre så godt jeg kan. Som sagt, energi har jeg ikke. Og så må dere gjerne abonner på kanalen min, kommenter hva dere syns om huset og sånn, og så kos dere med resten av videoen.
Da er huset mitt ferdig på utsiden, og jeg har gått i creative mode, så vi kan sjekke ut. Jeg måtte gjøre taket senere en annen dag, for jeg har ikke blitt ferdig med huset den første dagen. Så sånn her ser altså taket ut. Jeg ser at jeg må tette igjen her, men det får jeg senere. Så i hvert fall, utsiden av huset er ferdig. Vi må ta en kjapp runde rundt så vi får se. Jeg har forresten flyttet nederportalen bort dit, så jeg skal være der. Jeg må fylle inn vann her, for her skal det være vann. Ja, litt sånn små ting her og der som må fikses på. Jeg må selvfølgelig også gjøre innsiden av huset, for det har jeg ikke gjort. Men jeg har en plan for hvordan det skal være. Det huset var ganske stort. Jeg tror faktisk det er det vel det største huset jeg har bygd i Minecraft til nå. Så planen er i hvert fall her nede skal vi ha i stua og noe greier. Vi skal bygge heis her, så går det til der vi skal ha basen. Så her blir det heis. Her blir det trapp, og så skal vi ha trapp opp til andre etasje. Så har vi jo terrasse og sånn. Skulle vel ha noe kjøkken og spisestue og sånn inni her, og noen enchanting greier her og litt sånn fancy greier, men det tenker jeg vi får gjøre litt etter hvert, for sånn tar tid, sånn tar veldig lang tid. Jeg er faktisk litt overrasket over hvor fort det tok å bygge det huset. Som jeg sa tidligere i denne episoden, jeg brukte 2 timer på å bygge det. Det var selvfølgelig utenom det taket, for det måtte jeg jo ferdig senere. Så selve alle veggene, 2 timer. Det tar tid, men ikke så lang tid som jeg trodde jeg skulle ta. Så det er jo bra da. Jeg skal også fortsette å spille med Caroline og muligens alle dere andre som spiller på server. Det er bare å komme innom og spille med oss. De greiene her, de skal bort veldig snart. Jeg må få begynt på basen min, for det her ser ikke bra ut. Jeg kan ikke ha et så stort og fint hus og et sånt hold som det her. Det er ikke et hold engang, det er bare rot. Det er bare rot over bakken. Jeg driver også å smelte de her, fordi at jeg driver å lage de nederveiene og tunnelene og portalene, så jeg har samlet veldig mye av de. Så jeg smelter veldig mye netherbrick, og har samlet en del. Skal vi se hva vi har i disse? Det er vel ingen av bricksene som ser oppi her, nei. Det er bare ekstra av de der. Hvor har jeg gjort av de bricksene? Se her, ja. Der har vi de. Så det er stor smelting av det. Men anyways, hvis du vil se mer av det vi gjør her på Sudcraft, så kan du enten komme og spille med oss, eller fortsette å se på videoene mine og abonner på kanalen. Og igjen, kommenter hva du synes om huset mitt. Nå ser du at jeg må putte på døren, og det er en del små ting jeg glemte, ja. Men så snakkes vi neste gang. Ha det bra!